filmen her. Ja, hallo. Hvis de vil ta meg fra meg, Milos, blir det året på en mitt lik. En dag vil du forstå sånn at man må være nådløs overfor sine fiender. Nåde. Jeg vil ikke vise deg noen nåde. Etter alt jeg har gjort. Etter alt jeg har offret. Nei. Over mitt lik. Nei! Nei! Gud. Good night from Chicago.